Jeg handler ofte på Moholt-senteret. Her det en matbutikk. Den heter Rema 1000. På Rema 1000 kjøper jeg melk, ost, skinke og smør. Det handler også frukt, for eksempel bananer, pærer og epler. Noen ganger kjøper jeg også Coca-Cola, kaffe eller te. Det en minibank her, men jeg liker å betale med kort. Det også et postkontor, en møbelbutikk og en bokhandel her.